Da det dessert, da. Nå kommer selvbiografien. For du ga meg tema kjærlighet. Fordi du tenkte jeg var litt dårlig på det, eller? Nei, jeg tenkte at du er veldig god på det. Jeg ville kalle det diktet «Historie fra virkeligheten». Jeg går på byen. En mann kommer bort og sier «Vil du bli med meg hjem?» «Ja», sier jeg. «Kult», sier han. «Mora mi er så fan av meg». I 2001 møtte jeg en mann i Tyrkia. I 2006 kom jeg tilbake. Han var død. Det fint. Fy faen, det er sånn haiku. Det var haiku, og det er hjerteskjærende, og akkurat sånn som det er.